Vi bare bjørner. Tømmerenna. Dette blir så bra, gutter! Vær vennlig alltid holde kroppen og armene på innsiden av stammen. Tusen takk. Ja, ja. Hei, dere! Se! Og nå er vi ute! Sykt random. Ja, hold dere fast! Ok, dere. Nå skjer det! Velkommen tilbake fra tømmerenna. Vennligst gå ut til høyre. Hva var det for noe? Hallo, det der var utrolig pinglete. For en skuffelse. Ja. Hei, si. Det er oss. Og vi kjeder oss. Isbjørn hadde det morsommere i køen. Hysterisk bilde av oss, mann. Se der. Er det bildet av dere tre? Gutter, det er helt utrolig. Alle elsker oss. Vi gjør det en gang til. Isbjørn gleder seg til å stå i kø igjen. Igjen! Velkommen til tømmerenna. Vær vennlig og alltid holde kroppen og armene på innsiden av stammen. Tusen takk og god tur. Ok, er dere klare? Unnskyld, hva synes du om bildet vårt? Samme det da, vi gjør det en gang til. Igjen! Velkommen til tømmerenna, vær vennlig og alltid holde kroppen. Nei. Tusen takk og god tur. Er det mulig? Finner ikke bildet. Uskarp! Rett foran meg! Ja, vi synes jo ikke. Så kaldt. Isbjørn svetter faktisk. Kjære gjester, parken stenger om 15 minutter. Kom igjen, dere. En siste gang. Vi klarer det. Nei, for svak. Kom igjen! Velkommen til tømmerenna. Vær vennlig og alltid holde kroppen. Klare? Morsomt bilde. Ja, dere er kule. Ja! Hei, dere. Vil dere kjøpe en kopi av bildet? Bare $35. Ellers takk. Sikkert bestevenner siden de liker de samme tingene. Surfer på nettet, henger med venner.